Vi kan spørre Mats Budgie. Ja. Han vet ikke om dansk musikk, vet du. Nei. Nei. Vi skal starte ut den siste runde med dilemmas. Jeg har haket huket av en del gode. Det veldig høyt nivå i dag. Ja, det skal bare starte. Det sky, ja. Super sky. Ja, høyt super sky. Og så skal vi også ha dagen i dag, som vi spennende.